høres en plan vi, så vi må bare gjennomføre ting riktig. Blir med å synge bursdagssang tilbake. En sånn der. Åsen, en sånn der. Der er det. Nikke til. Ja. Garnius. Espen. Garnius Bjørn. Fint, så har vi Ringstad. Blir et av nye kallene nå, det. Nummer 4. Espen Garnius. Don't get this on camera, man. Fucking Cincinnati hats in the sky. Nigga, don't ask why. Red laces in and out of the Air Max 95's eye. Walk on the moon, flow high, I'm showing you. Yeah.
Han var god. Yes. Kom igjen da. Ja, det hender vi faen ikke Thomas nå. Nei, bare kjør på. Faen sånn.